kväll. Och hjärtligt välkommen till detta möte för här kväll. Vi tar Bethesda Graviakon. Det är vi otroligt glada för det. Hjärtligt välkommen ösnen till dig. Det var vår 17 personer för att synja morgonfrökn i kväll. Och vi tar tal och sang och skrånne. Det kommer vi att gröja närifrån så kvar som kvället löjer. Det första vi får göra, vi får synja samman, sangen Livsala vissa, Jesus är min. Han är nummer 525 i boken. Vi snackar skiter vi henne, annars kommer han upp på skärmen. Livsala vissa, Jesus är min. Ja, underfullt er Sintja, han min glädje. Hjärtligt välkommen all sommel, en affärnar till detta evangeliska möte och utrådahötlen i Holse. Till en glädje att kunna häva samfällagsmöten i sammannatt och kunna vara fellag som Herrans år. Och det är dejligt att vi kunna komma samman
og være samfella vi kvann annan og vi Herren Jesus. Og vi ønsker at hans år er det som fyrir standa etter, hans karlaig. Vi har som langt nevnt, finner Bethesda kör vi och hjärtligt välkommen. Gott att du kommer den länga vägen. Till deilig att kunna vara här och ta komma att hjälpa oss att stola vid felaksangen och så må lös komma till oss att synja själva för oss. Jag ska nämna för dig kunna vi ta badnansing och till point till högre här för dig kunna att för kvida byggningen. Det är ju trapporna. Og hette til de som har bøten under skolealdre, som kunne tanke seg siden og løte her oppe ved frie navn, så gjør det endelig at alt er av hæsson. Nøyegångene skulle dit lykke finne til hva det er, der stand alle ved grønnen, ut etter vekken, og vi mener til er bra om sugen her. Og så skal jeg lykke minne at jeg kunne ødele at minnes til at hendra for telefoner ta møte i liot. Vi tar øystene til glede at det var lintene som varspar ut for jokken, og vi tar evangeliska røddene som sitter mindre til der, og til vi takksom for at jeg legger dette arbeid ut da. Og dette kan strøymast og lustet etter av linten.fo, og det kan suttjast av evr.fo. Så ännu finna hjärtliga välkommen och vi får nu att höra Bethesda kör synja en sång till oss. Gör så väl. Ja, god kväll. Tack för att vi kunde vara vi. Vi hade det dåligt att komma till havna och synja för dig. Vi får synja 2 sjanger först. Den fyrre öder, nu vi saunast här i Hesonsted, som vi då synja i kväll, och tack glädjas vid dem att kunna synja om herre och frälsare. Tar det Jakob Paule, som har solrödna, och den 17 sangren för synja, han har värd till Guds lamp, och här är det Dorste Isaksen som synger solo.
høyrast her. Ja, så kommer Andro Gunnarsson Nilsen at innløya løtna ved bøn, og at han vil en tale fra Jekvann Reiner Samasen.
ska börja bön. Herre, tack för att vi kunde savnas här ikväll. Tack för att du vi och gå god och tack för att vi kunde ha så ställna gå god. Det blir fyra möten om kvällen att det som vi bör framgå god bär ju tala och i sanje man kommer från det här och tomma tala och jag kan ta som har också hjärta gå god. I Bibeln så är så resten ställna gå god att du vi ena bär det som gång fyra paddlar ner men är mittellocken gå god att du är mittellocken och att du talar till locken. Så Bibeln för gå god att jag möter livet att vi måste fylla det här och att tomma vi vi och gå god. Och så anker inne som inte känner det gå god att de må komma känna det och så att de är förtappade synder och att vi alla bruk för tunnar nöje gå god, tunnar underfullt nöje. Tack jag för det värsta det gör jag Golgata att du gav till självan för oss gå god att du döjer för oss att du får från himlen och kom ner till oss gå god bara för att du kunde bjärga oss gå god. Tack därför det. Amen. God kveld. 16. februar 1942 ta for ein russisk bingeskip ur en havnaby i Newfoundlandet. Jeg minns ikke hvordan så bøyren men det er som så lykke mye. Hese baten, mekanik Tarasov, kom i havsne henda dagen. Det var ringt vever og flemisk kapp, og jeg vil så ikke ut til å være noe hjelp å håma nægra stedene. Men for jeg gjør denne lenka søve, nægra vel stistre, så kom en første bate fram av dette bingeskipet. Løgneskipet og Klaksvik, Sigurferie kom av dette baten, og bjøde at hjelpe teimen ur til neisen til året. Men bøyene fra russiska skipene var grei. Vi vil ikke ha hjelp fra tikkene, vi vil heller ha hjelp fra en øren russiske skipet. Tog man en genka, og vekkere vil bare verre og verre, og at enda så vekkner metallet ikke langer at flåta opp skipet for å søkke. Det var Jesus stund at manningen ombord av sykkelfæren gjør seg til reier av hjelpa så stakkars mannen ombord av russiska skipene borster ur til neisen til vår i. Tyvärr var det så at det var 26 manns og så russiska skipene og bare 5 manns kom livande fra disse henting. Henta søvan minner okken ikke lyd om det støve som öll mannaten i. Vi er öll født inn i henta heimen og i synd. Tog i ena fernar, tog i opphavet god hei skapa himmel og gjør. Og synden var hver så smått kommet inn i heimen og hei dolkat av samband som var med lokken og god. Og nå standa vi knapplega og en även skyldna fra gode. Og vi kunne ikke langt av samfella vi honom. Men søvan til okkom endar skjer. Tog eins og sykkelfære var en utsiktsarmer, en hjelpande hånd til disse manningsene av disse russiska baden. Så er vi god sett okkom sånsyn, som en utsiktan arm, en hjelpande hånd til okkom. David skriver i Salma 4, såleis: Jeg vånade av Herren, ta bakt han seg til min og hørte råp mot. Og han drog meg opp ur undergangsgrøvene, ur hinnen bortlesa døytje. Han sette føtter mine av klekt og gjør det sti mine først. Og han leie i munnen min nødjansång, lovsång til god okkara. Mång suttja til øktast og seda løydsøyna til Herren. Vi er øtlo i en bortlesen døytje. Du synder så vidt og vi slipper ikke på urene og egnar styrke, vi egnar mått og vilja. Og han som du vil det eller ikke. Og du så røyner sjølver
svimja du borster ur så bortlesa dødsnån, så først bare langre og langre nyer. Her er ikke kjøttere gjerra. Du måst seta ditt alit av at Jesus Kristus, at deia hansara og Golgata, at det offre som han bär för till är nok för till att få en frälsa sal. Du bibeln är grej här så vi vet att lönen är synd och djävul är dig. Men nej gav av Guds är evigt liv. Exister Jesus Herre okkara. Innsjokkara är för Jesus stående. Ikke bare at jeg vet som kunne kalla oss for but Guds kunne komma samman och tilbe Herren samman. Men att vinna saler för honom. Du hette er det som tar hela snurrsjon. Och vi inte är villing, vi som Jos i hans sted, att bära Jos ut till andra människor, så kan allt göra akkurat det samma. Låt mig göra det helt klart till ikväll. Att om du inte tröstar Jesus Kristus, då tog ena finna först ut ur hans löjvnum och styr in i ävenläggan, så är det förtappter. För det är inte vana suttja ta. Du har möjligheten till ikväll om du känns frälsning. Ett häke mot honom som tog en herre och frälsare. Läs så i Rombranon hese årene. Kapitel 12, vers 9. Så om tog vi munnen hjarta Jesus som herre og trust i hjertan, at God reist han opp fra en deg, så skal du være frelstur. Tog vi hjertan tror en til rattvise, og vi munnen hjartar en til frelso. Du kvart han kallar av navn Herrans, skal være frelstur. Er om edelig takksammer, må jeg selv si for meg, at jeg som nødgjør gammal ut 2005 sa mina støv. Jeg var samfunnet om sint, rattvis og dom, at om jeg og mine støv som jeg er i nå, skal standa framme for gode, så er det ute for meg. Det er oansett og vilt eller ikke, så er det dolkar i synd. Paulus skriver til Timotheus, i första brevsen och till hans herra, första kapitlet, att det trovärs står till fullnar värst av era fakna att Kristus Jesus frälser syndare och av taimon är hans största. Eveskrifter för er som möter om ger till rejar att möta god till tøynum. Hese årene vil ofta sett i samband med en evangelisk bådskap og en god bådskap. Og det er ikke feil til å si det at da Amos sier hatta ut til Israel, så er det ikke en bådskap til frelse. Israel har vannars god og i manna minne. Håas god har vist ham om trofesten, år etter år, det etter det. Men en dag så er nok. En dag fettler hammaren. Åren som Amos brukar, og i hese kapitlen, Amos 4, vers 12, vers 11. Jeg har støtt om kått til bøyen til tikkum, som god støtt om kått Sodom og Gomorra, og tid var som brandur og rykter ut ur elden. Men tid har ikke omvendt tikkum til mun, sier Herren. Du skal gjøre så vidt til Israel, og vi til at jeg får gjøre så vidt til, ta for jeg ta gjør til reier, å møte god til tøynum. Og det er også med så orange som man brukar her på et, at tid var som brandur og rykter ut ur elden. Det samme året så sørger vi ærasen i skriftene. Tid som har bøyblen vittig, og tid som slå opp av Sækars kapittel 3. Og her leser vi fra vers 8 av. Nå let han meg sørger Josva høvesprest,
Han stod framför angel Herrans och Satan stod under högre le hansara att bära fram kläv emot till honom. Men Herren säger vid Satan, Herren revse till Satan, Herren revse till han som är utvalt i Jerusalem. Hesen, och han pekar av Josva, inte brantor rykter ur elden, samma ordning som i Amos. Josva var i skytten kläven när han stod framför angelen. Tog angelen till åra och säger vid där, ur framför hon stod. Lät han ur henne skytten kläven och vid han självan säger han, jag har tidligt missbrutit, borster från här, och du ska vara läten och jag har till kläg. Jag sa själver att min stöva är akkurat det samma som häntan. Att om jag inte är frälstig, då är jag ena för ska standa framför goden. Ta vi röntgen att skulle välja mig för honom. Röntgen att täcka mina misser, borster. Röntgen att fyrtja mig för näga som helst. Och jag får allt det här som är här vid uppe på det. Jag röst om. Så vill jag bara hejta till ikväll. Till som höjer mig. Och som du har steg in i hötlen, du sitter här sen, du sitter hemma vid hus, och du lustar linten, och du strömmar av er, och han ser kvärt du är och kvart du är. Gör till rejar möta god till tøynom. Du är inte så skall du möta honom. Du finns ju liv här. Lycka så kött som du finns, det kan det vara tid för dig. Du vet inte om du är lötna i morgon. Nu är en lea löta. Nu är frälsodävren. Så vill jag hejta till att vänta till ett eja av Jesus. Hick ut av Golgata. Vad han har gjort för det. Och minna till att det var inte naglarna som helt honom av krossen. Men han sa kärlek till tøyen och till mån som helt honom här. Herren sikna till honom och Herren sikna oss ut. Takk for Jekvann. Vi får synja kåre sammen tøyna dørt og offreie. Det er vekra kåre som alltid sitter så veløsende til talene til Jekvann. Vi får røysast og synja etter kåre. Tøyna dørt og offreie. De som sitter vid bøtjene så det nummer 138. Du
Maria av lærkjene taler til dere. Ja, god kvöld. Det er veldig døylt å være her. Samfunnsmøten i havn. Jeg har alltid, men alltid ordentlig vel å være samfunnsmøten. Jeg har vært der ikke alt mitt liv. Som småjenta så var det sammen med foreldrene, og så får vi som ung, så får vi viner sammen, og nå er det sammen med mannen og bøttene. Og det er døylt at være a møte sammen, men det som man så som fralig minnes best, det er det høymene som jeg har vidtja her. Og det er altså gestabløy her i havn. Det er dølt. Ja, og nå er det så først for å begynne om å tale, og det gjør jeg glede. Det er litt godt å kunne tåse om det beste som er hendt med, og det er at jeg har møtt god. Jeg hørte om han, og jeg tok med noen som en frelsere, som en holdt lille småjenta. Og jeg halte ikke at jeg alltid do så vel å sette pris på hvordan stor fremmedkjøretter det er at møte gode og en ungen alder. For 2 uker siden så var jeg en sånn sundagsskolelærer av Skøye, og da var det øyne av dansk og underviseren her, som fortalte at først for hun har gjort om Jesus, det var at en av grannene til henne, etter tidligere vi, i sundagsskolen, sånn som agenta. Hun har ikke hørt om Jesus fra noen år, og ikke var foreldre, og helst noen år. Og så sier han så vi akkurat, som var å skøye her, og spurte akkurat, hva har du tid om Jesus som baden? Så sier hun forskjellig, ramser hun forskjellig opp, så skulle du hånden opp, det her som vi har hørt om Jesus, og sier hun, ja, og hva har du om Jesus som bad fra foreldre, så måtte jeg hånden opp, og fra ommen og appen, så måtte jeg hånden opp, og vinen, og folkeskolen, så måtte jeg hånden opp, og for å leve, og i sjønvarsmen, og i utvarsmen, og alla ska säga hörst. Och det är inte en sjoffelse. Och helt det sker inte också. Och det kan vara så där knappliga. Så är det inte så smör. Det liktar så där stor arbete också. Ett land som vi har som har mött gode, som känner han, att fortälja om han och att fortälja ören om Jesus. Tror jag att det har allt att säga. Vi har alt bruk for å bli frelst fra nøkron til lærer på Bibelen helt grønt, og så var vi også frelst til nækka. Helt fantastisk. Og i Salme 103 leser vi og leser om forholdet mellom okken og god, fra vers 11, at som himmelen er høgt over hjørne, nøye hans stor over tøymon i øktastand. Så lengt som Estri er fra vestre, leter han sin drakkar være lengt fra okken. Som feir gjør miskun med bøtten og synon, så gjør Herren miskun med tøymon i øktast han. Tui han veit hver skapningar vi dero, han minnest at vi der dost. Hatt er god, og hatt er vit. Skapar i hømsins. God, han hever så oendelig at det var en kærlighet til okken. Kjolt om han veit hver skapningar vi dero. Men för att vi skulle kunna komma i samfunnet vi god, så måtte han gjøre en frelseatlan for oss. Så vi har alt synda, så i Bibelen. Og vi må være frelst. Så god, han kom av hjørna i menneskeholdet, og han døde av krossen for oss, så han kunne ta syndene av seg, så at vi kunne være frelst. Bibelen sier at det så elsker i god heimen, at han gav sånn så inn i øynborna, for jeg ført han, som tror han, skal ikke fortepast, men ha evigt liv. Og i Apostlesøvnet leser vi, og frelsa er ikke i nøkron øron. Heldur ikke neka annan navn under himmelen, givet mittel mennesker, som vi kunne være frelst vi.
Jesus, som god, han kom ner här som människa. Och han var den mest fullkomna människa som närkande var till. Och han visste människan av god. Han får så otroliga väl och ovanliga väl vi följde med han var här. Og ganske særlig tøymon som ånder ikke fører vel vi. Og Jesus yngste at Arne han fører ut av krossen, at dødja, så skulle folk komme og kjenne han, og at trykke for han, så de kunne være frelst. Og nek folk, de fylte oss ved Jesus, og Jesus han fikk oss en lærersvøyner. Og så begynte Arne han skulle, da tøyen var kommet, at han skulle dødja av krossen, så fører han så var han sammen ved lærersvøynen. Og han skulle fyrrøyke der på at jeg arbeid som tar skulle gjøre at man havner for en himmels. Og tar arbeid var så til at skulle fortelle øren om han. Og Johannes, han gjør, kan selge nek på sjord i sin her, etter at Jesus fyrrøyke lærersvøynene, ta til endans. Kapitlene i Johannes evangeliet fra 13 til 16, tar om han lette, og tar så utrolig gøy å lese. Her kjentes så utrolig godt. Og først så begynner Jesus ved å vaske lærersvennene føttene. Han gav dem noen fyrdom etter, hvordan de skulle være ved hverandre annan, at de skulle tjene hverandre. Og så begynner han å tåse. Han sier og han sier med til en annen at de skulle elske hverandre, så som han har elsket dem, og om at de skulle halda på hans herre, og han fortalte dem om at anden skal komme, nye og hjelpe dem. Jeg har lest også det som han sier, hjertetikkere, øktest ikke, til trykk var god, trykk vi er med vi, sier han. Og et vers som vi er fremme for vikskiften, han sier også her, Victor, er veveren, sannløgjen og løyve. Ongen kommer til feiren, utan vi mer. Grøy til alle. Og han sier, Øysten Victor, nødt på at vi tykken, at de skulle elske hver annan. Som jeg har elsket tykken, skulle Øysten tid elske hver annan. Av tog skulle alt sanna at de er lærersvøyner møyner. At de har kærlighet hver til annan. Han stender så utrolig godt, som Jesus sier, Victor. For hjem og les kapitlene. Johannes 13-16. Hører det hva Jesus sier. Og så kommer vi til kapitel 16. Og her får Jesus å bya. Og vi er så heppen at vi slipper å høre hva Jesus ber. Jesus ber først for seg selv. Han begynner vi å si feir, tøymene komen, gjør sånn tøym dormøten. Og så han skal gjøre ødlom tøymon evigt liv, som tog vil gjøre honom. Og ja, Jesus begynner vi å be for seg selv, og så ber han at han ber for seg selv, så ber han for lærersvøynen. Men til Anna, så ber han etter, var vår teg og i navnet tøynen, som du giver meg, så teg kunne være øyt, og så vidt. Og han ber øysene, halka teg i sannløkene, og tøyt i sannløkene. Jesus, han visste at lærersvøynene tar et bruk for at han ber for dem. At oppgaven til lærersvøynene, hun var ser at tøytninger mye. Og det visste de. Og de gjør det øysene. De var alle, utan øyn, tikkene av døven og ungen, eller for tryggstøyene. Tøy der yngste var vidt, som sier til, vi skulle høre glede i påskapen om at Jesus døg for oss, så vi kunne være frelst. Og til at lærersvøynene at det alle låt lov for hentan påskapen, at få hentan påskapen ut, til et godt tegn på at Jesus røyser opp, og det sjå han. Hvor skulle det annars fære så lengt for hentan påskap? Men så kommer vi til Johannes 16, 20, og til et vers som da så utrolig vel. Og jeg har
så tror jag upptidsen av versen som kommer nu och lunch. Det så blir han. Jeg blir ikke best for Jesus, men øysene for tøymon som vi året tørre kommer til trygg av meg. Det vil si at Jesus sitter og bier, som til suttje han fyrir dikken. Og han bier for seg selv, nu han skal dødja krossen, og så har han bier for lærersvennen, som er i tjånen, som skulle utdatte henne. Og nu blir han for ødlån som færre å ta imot honom til alle tøyer, alle stedene. Forstått meg, han sitter her i byer, og så ser han kanskje åkken fyrir seg. Vi som sitter her 19. november, til snudjan, i høtlen i Holse, og han blir fyrir åkken, det er som han gjør. Og oss her som lustar, som ikke er inne her, lustar nå, og øtlen øren, som har tids med Jesus om Atlanheim. Men hva blir han så om åkken? Lesa vi gjøre. At de ødel skulle være åkt. Som to feier er du mer, og er jo ter. At øystene de skulle være åkt og åkken. Han ber om at vi skulle være åkt. Og så han og feiren er åkt. Det er det. Vi vet om en av bøn som Jesus ber for åkken. Og det er dette, at vi skulle være åkt. Han vet Orla vel, at det er Orla nekv til åkken av åsamdom. Han kjenner åkken, det vet han vel. Og så er dette det som han ber. Hvor ber han til? Han ber hvor gjør. Fyre er at høymeren skal trykva at du har sendt meg. Dorjona, at du har givet meg, har vi givet tøymon. Og fyre er at de skulle være fullkommen til ått, så høymeren skal sanna at du har sendt meg, og har elsket deg som du har elsket meg. Ta og si at ja, han ber om etter, for at høymeren skal trykva Jesus. Dette var Jesus' bøn for åkken. Så kunne vi stekke av, og hitja etter oss selv, og huksa hvordan er det nå vi tog. Vi har ganske ofte en linte til at huksa om henne, hvordan er det, eller at ja, det gjør jeg for ofte, men vi må hitja ned oss selv, og spyrja, livet er jo en av i ånden tryggvant. Så vel, eller så godt, gjør det så vel, at ånden folk velger å trykva Jesus. Okkara største ikke øyre være at folk skal møte god. Det øyre være så løs at folk kunne si om okken. Wow! Hikkos de elsker hver annan. Jeg vil ha lot i hæsen. Johannes, han sier også i en brave, første i hans brave, «Ånden har nærkant seg godt, elskar vi hverst anna, vil god verand i okkon, og karlaget hansara er fullkommen i okkon. Jesus, han hever gjørst alt. Han hever sikra krossen. Han hever vunnet. Kom, let okkon fylltja honom. Amen. Vi tar aktra syntja, for sanje for dykken. Den første er hesen, en frelsere er dyran øye, og en herre som er løyer her. Her er det Tora og Henny, og Jan Paul som syntja solo. Og den 17. er omtvarstrøkter, tungar blir tindja, sorgar tar renna, av kinnon tunn og omto i myskon, fangslesaren græter, kom nå til mun, og du evet liv skal få. Her er det Tora Vitskjelde som synger sjål.
Ja, så kommer Simon Absalonsen at tala til okra. Det er 30 år ligen siden Berlinmuren fall. Det er fyllt nek vi heimspressene. Muren er steg i 28 år. Jeg var bare 4 år gammel da i Berlinmuren var bygd der. Så jeg kjenner jo ikke annet fra min badna ungdomsåren annet enn at muren var en pastor av de politiske støvene i Europa. Og det tyktes kanskje som at muren for å stande i 1000 år. Men jeg minnes vel tar dramatiske delen i 1994. Jeg minnes det kanskje selv vel at når jeg får der åren av muren fall, at vi finner jo en sånn. Og det kanskje virker sin forsterkende, man sitter og hygger etter sånn dramatiske mynden i Sjønarpsjern ur Berlin, og hever en nøyføring i husen, og man kan ikke lade være ved å spekulere på. Hva er det for en heimer som det er ikke atterlig for å vekse opp i? Da i muren er steg i 2 år, 3 og Jonemann i 3 var han kanskje fortsette John F. Kennedy av Vidjan i Berlin. Og han vidjar i sjåan det Vester-Berlin, så han var at det rette syne av muren, så man kan si at det så er. Han helt en røv i her. Og det var et avtale av som du steg. Og det fakna jo en overførst. Da sier han til at for 2000 år så han det var det ikke større høyere at hava en hette at kunne kalla seg for Civic Romanium av en romersk borgar. Men kan det si til ikke større høyere i heimen enn det enn han kalla seg en borgar i Vester-Berlin som umynden av fralse. Da som bygde muren bygde han for å verja, så til deg. Det var en verja for sitt egna folk. Det var nevnt være tverrmøyninger om det at muren var ikke noen verjemur, men det var verlagan en fangselsmur. Og kan jeg det sier, så nå røver vi i 3. Og hva samfunnsskipan er ofullkommen, og demokratiet har sin løyte. Men vi har ångan jeg har for neien at bygge en mur, for jeg stod ikke å rekne folk inne. Når få mann har sett ned i november 3 var fortsitten av Arlington kyrkjegæren i Washington og leie en krans vid grøvene til utkjente hermannen. Da det skulle fære av kyrkjegæren, så sier Kennedy, her er Arlington, her er så vekkert, at her kunne jeg godt tenke meg å bli verant. Når få at jeg har sett ned, vi tar han i Dallas, i Texas, og da smattlet skått, og hans fall for en sniskytta, og fortsitten var eier. Og fyrstan det at han har lagt kransen i Arlington, var fortsitten gjeraver av Arlington. Vi lever løyve fram etter, men vi skylder det atter etter, sier Kyrkegård. Vi fikk ikke en tryggere heim, for til Berlinmuren fall, og heimen har omgående vært utryggere enn han er i det. Fransk forfatteren Victor Hugo sier øyne for til at en kolvelting, hun brøyder alt utan menneskehjärta. Og jeg halte det vel sagt. Han visste hva han snakket om, han var vaksen eller føtter. Några år at han da franske kolveltingsene vokste opp i Napoleons tøyene. Og en av den aller kjenteste skaldsøven som nok nærmere i skriva han som var dansk benavn i De Elendige. Det miserable som nok øyder av franskene. Jeg leser han som ble ångren gjør størst inntrykk av. Og hun handler akkurat om kolvelting og mannahjärta. Til søvann om den ulukkelige revsefengen, fengen nummer 24.608, som leislaten, men han sier ikke at samfunnet er ångan av bjøen. Og det er bare revsefengen som ikke må borskan.
Men där möter han biskopen Muriel. Og refsefengsen opplevde tredalesa nøye og tredalesa gøsko. Det har han alltid opplevd før. Han visste ikke at det fanns slukt gøsko i høymen, og han visste ikke at det fanns slukt mennesker som biskopen Muriel. Han får ut til samfunnet og rønner livet til virene som han har fra biskopen. Men samfunnet var ikke brøtt. Og det er ikke nivå om til at Victor Hugo har finnet inspirasjon og at Muriel er en mynd av Jesus. Kolvelting brøyder alt. Og ta manna hjärsta, sier Hugo. Hjärsta kan bare brøydes av tog av honom som øyne kjenner hjärsta. Jeg vet ikke om du nærgrande har lyst en tekst og knappt jeg stekker av og huksar hetta meg lese om at det eller hemma jeg tåntja meg om. At det er så ångt du hentja mer som var en ena fyr. Jeg minns at noen år siden jeg satt lese Apostelsøvne og jeg kom fram av dette skriftsteg. Her stender Filip kom til bo i Samaria og han predika i Kristus 4 timer. Så sier det stopp til meg og jeg får tåntja. Nu är det inte särskilt dramatiska texter, hade någon typisk apostelstekster. Han kom till Samaria och predikade i Kristus för. Men det var så orsök till att det stäcka. Det bådskapen till Filip Niefeld i 1 år. Han predikade i Kristus. Det sände vi att av höjlen hjärstaga följt till gator som Filip talade till det hörde och så och tecken han gjorde. Det åren andra för ut ur mången och sett varje av tajmen. Och tar upp till harst och mång lämmen och vant för börgröd. Og så stendte det. Det var stor glede i byen. Og i samariska byen. Det som jeg fikk hukse om ta var først. Båberan og bådskapen. Hvis vi begynner ved båberan. Hvor er Filip? Vi vet at Herren Jesus valgte seg ut 12 læresvenner. Det var en av dem 12 kallades Filip som er ur galileiska byen Bethsaida. Men det er altså ikke han Filip vi tar som her. Hessen Filip som kom til Samaria er ikke en av dem 12, han er en av dem 6. Som vi leser om i Apostelsøvne. Som tante vi bårene og for kan ha praktiska tjeneste fra apostelen er utfører. Han først nevnte jeg dem 6 var Stefanus. Han er velkjent og han er det første blåvittne som vi leser om ute i kristne søven. Han næst nevnte jeg dem 6 er Filip. Det stender om der at han hadde gav av vittnesbord, var fotler av anta og visdom. Det stender vi om de første kristne at de var nekv omhilden av øtlom falskjene. Det stender i Apostelsøvnen 2. Så helt man, så ganger det funnet. Det er godt å være vel omtakter, så får man fri. Men så ble det ikke vi å være. Og en var Stefanus kom ut i tjekk vi tar religiøse leierne i Jerusalem, og det som er som er fotler og andre og visdom, sier vi der, hører halsartikkere, vi omskår noen gjørsten og verden, kvinner og profeten forfylte ikke fedrartikkere, der støyna tar som boa av at en rattvise skulle komme, og han har tid nå dripet og mist. Tar blir vi i øyene, jeg tar blir så ytterligere, jeg tar ikke gang til Stefanus en rattargång. Tar tog han, drar seg han ut om byen, og støyna av han til deis. Og så stendte det at samme det brast av en ekvistlig forfylking i møte til kristne samkomne i Jerusalem. Ja, hun var så ekvistlig at de måtte flytte ur byen. Filip og Stefanus hadde arbeidt sammen, det var pastor samme time. Nå er Filip mist sin beste vin, og vi var omfram til at han er nødt til å ta bøyene i nakken og flytte, og han får nå etter. Og det er i hans tilstanden at han kommer til by i Samaria, og han prater i Kristus 4 timer. Han har ikke bedre å gjøre samverden. Av høylen hoa gav følelse til gater, og stor glede var i bøyden. Her oppstod et blomstrande arbeid. Men mitt i alle disse her oppblomstringene, så tar seg anden ved Filip og sender han sår etter han øyden han ved. Han kunde huxa som så, ja, men her er nok å gjøre. Men
således leier han ikke. Så han besendte sura nøyden av ved, og ser en vagn køyra, og her sitter han med over vagnen, og Philip fyrir iver og helder seg nære til vagnen, og med leser 600 år gamle skriftene til Isaias, han så lamp vil lagt av sted over å dripe. Han lærte ikke opp munnen. Philip spyr mannen, skiljer du til som du leser? Han sier, jeg kan ikke skilje at han noen veleier med. Philip setter seg i vagnen, og ut fra teksten, profetiska texten om löjningar Messias utleier han honom evangeliet om Jesus. Og som avren, hesen hirmæren og vaknen sier til sust, trykve av Jesus Kristus soner Guds. Han døpte han, tar skiltest, og Philip får løsene ved glede. Ikke atter til Samaria, men var funnet i Astod, her han prædika i, og 17 kommer han til havnabøyen, han kjente havnabøyen, Caesarea, og her bosetts han, og i Gossos så firebilds. Vi får et lyd livstegn fra Philip 17 i Apostlesøn, som til aller sørsta, til nekv år 17, da apostelen Paulus kommer ur Asia til Jerusalem, og skipet legger inn i Caesarea. Han stendt skriva at han får inn til evangelisten Philip, og han var her negraderer. I rakene vi tar haft akkurat at oss om sammen. Du tar i vimøveren til Philip ble støyne over til deg som det første blåvittne. Ta løte vittnene klægesøyne. Nei, ta løte mennene som støyne av klægesøyne for føttene av en vittne, en unge mann som et Saul. Og det var just han som kom av vidja Philip i Caesarea. Philip den eneste personen i Nøyt Testamentet som borster av hever nøyegavene evangelister utan at noen andre tjeneste gava ikke knyttet av dem. Da han den eneste som vil katta for evangelister, så halte jeg her om til også. Det kunne være avhåverst å lese nærmere av pratikken til Philip. Men da var øyne vel å lese taler, og omkring bøker, eller fløyre. Det av John Wesley, eller Spurgeon, eller Martin Lloyd-Jones, og i skandinavisk og enda føreskånd. Det er alltid at han til inspirerende og avhåverst. Men her så med oss som har navn evangelister som den eneste. Og if jeg leiter til denne predikasamling, jeg finner han ikke, selv om det finnes nekvært taler i Bibelen, og i Apostlesøen. Jeg finner ikke en gang en stort han samandrått av bådskapen til evangelisten Philip. Det eneste finner til at bådskapen hans herre reduserer ned til bare 8 eneste år han predikar i Kristus. Og det er aldri flott. Og det reiser spørningen hva det til å predika Kristus. Jeg tror ikke kommer vi en uttømmende svære på at han spørningen. Men jeg spør jo anket om kjølvan. Nekva tog som vil predika i kristendomsens navn i det så til å predika Kristus. Det er mer enn 100 år siden at stånarne og frelsene her noen William Booth sier at alt som er ytterst ekvelig av nekv er ved øyne til å komme og få en kristendom utan Kristus. Og vi kvart spekulerer på ham, det er ikke just det som mange henter og akkurat tog. Paulus sier en sånn såleis, ikke akkurat selv predika vid, men Kristi Jesus som Herre. Han sier Krist Jesus. Hva merker navnet Jesus? Jesua, det jødiske, betyr jo at Herren frelser. Det var et pura almindelig drønjanavn i tatojar og Israel. Herren frelser. Angelen sier jo Josef, øttast ikke tega til til Marie konotuna, til det som ui henne i gitt av hele antanon. Hon skal øye son, og du skal kalla navn hans er Jesus. Tui, ja kvui. Tui han skal frelsa folks ut fra synden torra. Det er rundt nekve smadrønger av samtid Jesus her i Israel som ide Jesus. Men det var bare en som av røtten kunne bære navn. Det navnet var pura vanligt. Det er derfor så vidt enda det og det, og jeg også ser ut i katolska parten av heimen. Jeg har denne søvn for smadrønger som var pratet om fotball, og det gjør dranger rettelig ofte.
Og sjálvande det om det enska Premier League. Alle fotballsfjepar har Augustus og alle andre liv som der halda vi. Og der kom inn at det som det enska Møstrali, Manchester City, og så sier han her, og i alle oppnått City spiller en brasilianer som heter Jesus. Og så sier han, det kan ikke være spennende at det ikke han opplevd. Det var et vanligt navn, pura vanligt. Men Filip predikar i Kristus. Og Kristus laga helt annet, det ikke et familjenavn, det et navn eller noe slukt. Det et høyte som fanns i alderkommen jødiske skriften, som hei funnet, som hei livet og i ølter, ja, i 1000 år, om en endeløsere som skulle komme, og Gud skulle sende. Og som jødene boja og etter, ja, tar gjøre det parstus enda det og det. Det ikke avvanligt, og i okkara tog, at jøder det ørlige påskalampen, altså her er en sestandande tåmann, og i tilfelle av at Messias skulle komme, så sesseren tøker. Kristus det greska året for sværen til det hebraiska Messias. Åren pure identisk, og det betyr din salvei. Jeg minns en for jeg les en rettelig negg i danske bibelen til å ta bo i Grønland, så jeg leser for det meste av bibelen av dansken. Hvis jeg minns rett, så fanns navnet Kristus omgang du i Nødja testamentet, det var konsekvent skiftet ut vi Messias. Så vi har til alminnelige drønjanavnet Jesus, som jeg tykker en bøyla det av to menneskelige syne, og så til goddommelige og til teknelige, som Kristus. Så hittar vi at frelseren i Israel, så vet vi at for det jødiske folket var Kristus ikke noe avkjent hotek, lengt fra at alle jøder visste hva Kristus var for noe. Det har mått mykla høyte. Så den store spørninger fire dager var dette. Hese Nazarearen som ganger rundt, og som øyder Jesus, han Kristus, eller han ikke Kristus? Og en dag han tjekk atter fram, Jesus tjekk atter fram i solgång Salomons, og jødene flokka seg rundt han, kom der og satte vi han. Hvordan langt atle du halda sal akkara og i øvelse? Du Kristus, så sier okkon som Og han sverre dem, jeg har sagt det om det, og til tryggva mer ikke. Og til tryggva ikke, då det ikke av seg mun. Det nekvar av sånne her diskusjoner som vi finner i middelen Herren og tar skriftlærte. Og en av for Matteus og det så jeg vet at tar største stand og kø, for jeg sier til honom, jeg ser trykk i spurningene for at fettland. Og en av dem var spurningen, det lovlig å lade skatt til keiserens? Han spurningen var rent politisk. Og en spurningen har vi opprest innan deg å gjøre, og den tredje var spurningen, hva noe stora bøy i loven? Men der finnes svær som trekkvei at det ble sværa av vi har en visdom som ikke av Hesonheim. Men medan der har spurt, og alle har spurt, og der stadig samleir, så stendet skriva. Medan der var samleir, spurte Jesus der, hva halta tid om Kristus? Og en fantastisk relevant spurning. Hva halta tid om Kristus? Hva soner han? Han soner Davids. Så spyr han der, hvordan kan David kalla han Herra, da han soner hans? Da jeg var smadrang, var det minnes jeg som folk som i mye alderen, de kunne finne på å kalla foreldren til seg for 10. Nu 10 nesten utdett ut i førskamalen. Men det blir avhoksande at foreldre hadde kalla bøttene til seg for 10. Men det at du til du hever at David kallar Davids son for Herra. Det har virket som et paradox. Det henger ikke sammen. Hvor det og det stender at har finner ikke svær om et år, og så stender vi her, og jeg helder tar det nekker å se en spurning etter tann det. Det er resten mest vidkommende spurninger som finnes. Det spurningen om Kristus. Det var i Antiochia at læresvennerne først var nevnte kristner.
det var noen spjalter som det hadde hangt av deg, kristne, og det navnet lever enda det og det. Men hva er det merket til? Ta var det andre som iverst og hva det var å være en kristen. Da jeg tås av om Kristus. Men hva tøtning hever året kristen og det? Og en helt en fyrleser i London her han heierne innføring og presenterer et kristne trunna for folk som var ikke særlig vel opplyst om det kristne trunna. Og han sier, for jeg spyrer deg en spørning, så skulle de svære sjølve i stotten. Han sier, spørningen er resen, are you a Christian? Og så ber han det svære, og så sværer jeg deg. Og her kom han som nøkere sværene som kom. Og han sier, ja, jeg er åtslig av kristen. Han sier, ja, møvelig, jeg halte det. Han tredje sier, jeg er ikke helt viser. Han fjerde sier, jeg var. Og han finner sier, ja, og jeg lukker vel, ta en og ikke atter liv, så hadde ikke gjør det lukker vel. Og han sier, jeg holdt 30%. Hvis jeg nå tar til spørningen, are you a Christian, og skifter han ut ved en annen spørning, er du gifter? Og jeg prøver å anvende det som sværende på det her, sier ja, og slag, eller møvelig, jeg halte det. Ikke helt viser, det er jo va. Ja, og lukker vel, ta en og ikke atter eller 50%. Så har vi to smulast. Hva er det? Det du vil ha til konsensus til en bra fætan om hva det er å være en tjonarband. Men det er ikke en bra fætan om hva det er å være en kristen. Og så er det veldig einfalt. Å være kristen er å være i Kristus. Paulus talar om dette å være i Kristus og å være utan Kristus. Han sier, om du er i Kristus er han en nødvendig skapning. Og det er så året kristne blir et flakt hodtak. Men så les var det ikke da de første kristne i Antioquia finner hette spjaltry av seg. I utskriften møte inn i dette gjør det drøyer å møte god og tøyn. Skulle vi møte honom, så er vi ikke nødt å gjenge til åndslige løgene. Det er ikke visst at du alltid finner han i fjøltene. En søva som hodtidger med er da Jesus var 12 år gammal og foreldre hans er ført til Jerusalem. Det er det eneste vi vet om frelseren i midtelen føying hans her, og så tar han omlai 30 år gammal og står fram i sin allmenn tjenest. I midtelen her er tøgn, men her kommer dette her hendan stort av frasøknen om at de fører først år ur Nazaret til Jerusalem at tilbya av påskehøgtøyne, og så løs være østene hesafer, da Herren var 12 år gammal. Og det er ikke så lengt, kan man si, at det er slett 100 kilometer. Men da man ikke kan fære skjøderen at esel gonger, så sier det seg alt at turen tok nægra der. Og Arren stendet å skrive at badene vaks og var størst og fullt av visdom og nøye gods for i hånd. Nå er det i Jerusalem av høgtøyene. Og da i høgtøysdeaner er det enda, så gjør galileerne så klarer å fære høymater. Og man kan si at 74 er at karavanen er ved å fære til gonger. Og foreldren til Jesus er sluttet seg til. Det som vi pleier å si at skipet sikler eller tårtje køyrer og det bøyer ikke, så du må bestemme om du vil vi eller ikke. Så la oss være øyne hesefer. Det så ikke sånn. Men det får vi i karavanene alle i norra til Galilea og i trygg at han måtte være mittelen færa følge ankerstedet. Og det heldte fram en av dagsfer og leide etter honom i mittelen skyldfolk og kjenningar. Men det funnet han ikke. Og til enda han var gikk det oppfyrt dem. Her er det helt galt. Så det stekket av og vi råkner vi karavanen for å gjøre. Og det vendt atter det ønskelige feriene til Jerusalem. Og så er løyt og trodde det etter en 12 år gamle drønge. Det må ha vært løy. Men til sørst finner det han i tempelen. Her satt han med lærerne. Han lurte
og han spurte, og ødelig hørte han, var offeren i vid og svær hans herre. Foreldrene ble pura forskrekt, jeg så han sitter her, og med alle professorene i Jerusalem. Og med hans sier vi han, «Fy gjør det du åkken heta, feir tog nå hava sorgtung leida etter det her.» Han sverre at han, «Hvor leida det etter mer? Visste de ikke at de øya vera og i verste feirsmunds?» Det skilte han ikke, men med hans her gømte hos i år og hjertasvinnen. De får hjemme til Nazaret, og det sender Jesus tog til og visdom og aldri og inte tja gode og mennesken. Til ringt å skilja landarmalet, Jesus Kristus, det er bare en menneskelig og en goddommelig suja og en person. Jeg vet ikke om vi kunne anvende hans myndene til akkurat tog i det. Kanskje at han sibunden av pilgrimskaravanen for til gonge etter en ordelig religiøse høgtøy. Man sier i det at folk er øyne avvarska av group thinking og mainstream. Og aktivt blir sagt at jeg ødel hoksa ans så betyr det at angen hoksa nægget som helst. Man tar seg om the power of mainstream, kraftene i fjøltene. Det er altså beheiligt å være pastor av fjøltene. Har man vært med til en færre folk, så vi slått dere til. Men akkurat er man nødt til å stekke av og si jeg velger til anselig færene. Jeg vet hva jeg finner han. Han er i verste feisens, og det er her du skal løyde etter. Jesus sier en av for således vi lærer oss hverandre. Men han tog ikke hjemme, hun er kommet, at de skulle være spjatter kvart til sutt, og leta meg ansamatla. Og løyingarsøvan er søvan om å strøy som Herren strødde fullkomlige ansamatler for te og for meg. Og etter opprøsene møtte han lærersvennen ved vattnet. Tar var ekvelig av famalter, du tar høyde svitje, så det stod etter. Men hese menn, som følte seg som svitjere, tar finke misjonsbøyene fra hon. Her ved vattnet i Galilea, mer er givet alt valgt, og himmelig og gjør, ferdig ut, og gjør alt folkeslø til lærersvennen. Da er det til navn færelsen, sonarens og høyla andans, og lærer deg halt alt det som jeg har bøyet tikkun, og er vidt tikkun alle det er, lykka til enda tøyeren her. Og tar ferdig ut og gjør det da, og tar revolusjonera i heimen, og tar brøtt til alle heimsøvene. Bådskapet tar hever brøtt mennesker. Er du i Kristus? Kan du si at her? Jeg stod i Genesaret-strandene, vi vattnene i Genesaret, 4-2 måneder siden. Og knappt jeg så for horene røyka, og det tyktes pura og verlig for meg. Og jeg også sier, det var her det hendte. Det var her søva ble skriva. Og heimsøvan fikk han vent. Da jeg kom hjemme til hotellet i Tiberias der kvelden, så sette jeg meg og skriva noen holaengar. Og jeg skriva jeg hette nyer. Genesaret vatten er en merkesvært naturfyrbrukt. Det ligger 220 meter under sjøvarmalen, og er tusje lakste feskvannskjekver i heimen. Vattnet er kjent, mellom annet at det ligger så lagt, men vattnet er mest kjent at det er fremme i strånden her bosettes øyne fra Mævor, som setter seg sjølvan lagt for å tjene mennesker. Han brukte stunden og åpnet han bad som prædikestål og tala i urbaden til mannfjølten inn i strånden. Og karatøyerrokning stavar fra hese mannen. Han er snoningsasen for alle mannatene, og han setter så djupspår i heimsøvnene at det er helt avgjørelig at samarbeid han med næka andre mennesker. Etter en av vidtjen i Israel var fyrrande svenske fortsettelsesrådherren Tage Erlander spurte hva det er i hodet ikke han mest av turen. Jeg gråd da jeg så min søndagsskole i sjø, sier Erlander. Tøyere koma og færa, og alt etter at søker under målt. Men årene som galileeren taler ved vattnet rita ved jadengrifflig inn i heimsøvnene,
De bæra fram hos menneskjen liv, vøvn og salar trøst. At oppleva Galilea-vattnet i det, det kjentes som en stod inn i en halvdjedom. Og så kom jeg til endan. Filip kom til å bo i Samaria, og han prædika i Kristus. Det har jeg etter føremål rønt å gjøre kveld. Jeg får spørre som Herren selv sier. Hva er halda tid om Kristus? Det kan så enkvar svære og i sin egna sinn. Men av er og i Kristus som merker har finnet nytt liv. Til en avgjør som hver anstaker må teka til en personlig avgjør. Lad dere bia sammen. Herre, vi venter oss til inn. Og jeg takker deg for, God, at du sendte sånn til inn, Jesus Kristus, som er fullkommen god og fullkommen menneske. Jeg takker deg for at han er frelsa okkara. Han som gav sitt liv, ikke bare gjør det som menneske, men sett seg selv han lagt, så han var løyen til deian, ja, krossdeian. Takk er god til å sette han høgt, og giv ham navnet som i ødelen navnet er, for at navnet Jesu Krist skal hvers knæ bodja seg, og hver tunga skal gjøtta at Jesus Kristus er Herre, gode feir til dård. Jeg ber om at hver eneste her kveld kan sige, ja, jeg er i Kristus. Vi takkar til Herre, og vi ber om sikning til henne i land okkara og i folk okkara. Vi ber om en innhestingar til for truttrykje med okkara folk. Og vi ber til navnen som er i rettelen og navnen, og i navnet Jesu Krist. Amen. Ja, og er en betesta kør fra Sintja 4, så får vi det røysast, og i fela Sintja Sanchen til finst ein vøn som brenner djupt i mer. Han er nummer 600 og øyne trus i bøkene. Til finst ein vøn, og til øyne verset sier, og i Kristus min synd er bøtt. Han kommer etter, kommer kjøtt. Lad dere røysast Sintja. Finns det vän som bränner djupt i mer, och vad är det med djupt i sorg och sur? Har bjärstan ur där glåta truar reja ser, som räcker diva nu. Och i Kristus är nu en synd i början.
Gjør vel, Kåre. Takk for det. Vi får det sørst at Sinjen og Sanjen av særlig stund så godt for det Jakob Paule og Tora som Sinjen. Kristi krossur stendur og I tryggve tryggur leggje meg og I Jesu karlags hendur og I tryggve tryggur leggje meg og I Jesu karlags hendur. Ödel synda skuld og nei mun her at træje opp vær boren og nu Herrans herer hans krossur svør mot våren og nu Herrans herer hans krossur svør mot våren. Hans trofeste står mot vær og heldur allan vegen
Ja, en stora tack till Kaure. Tusen tack för att du kom och må Herren framhålla signa tikkun och styrka tikkun i hans verk. Möte kommer att ända. Det blir en god löta. Och mitt ønske att vi dødfæra uppbyggt henne og ville fein høyda at he som sitter her, som sitter i vand, som føler noe trångt, ikke smede sporster, men komma fram her til oss. Vi flere som gjerne vil ta seg vitt, som vil være bia sammen vitt, så at du kan få fri, så ikke smede sporster. Jeg skal komme ved en luttelig retning, og det i samband med faldaren som til ødla var finnet, i samband med sundagsskolan som i høtlene her i morgen. Og det klokkan 12 at sundagsskolan Så har jeg til til klokkan 12 her at sundagsskolan Annars det om man har løte opp i hus. Og ta det Gunnar Nilsen som kommer at tala til de som kommer. Og annars nästa møte som vi sammen om nere i Ebenezer, morgenmøte klokkan 11 nere i Ebenezer. Jeg halte det var det som jeg skulle si, og takk for at du kom, og må Herren være vi og nødland. God natt.